Velkommen til en ny video. I dag så hadde jeg tenkt til å ha litt innkjøp. La meg bare si det jeg har fått fra Sheinside og Roomvi. Eller Shein og Roomvi. Jeg tror ikke jeg har gått med noe tøy flere ganger enn det her. Jeg kødder ikke det. Jeg synes det er helt fantastisk hvordan en så billig side, eller altså en sånn billig looking side, den er så bra. Fordi jeg har aldri vært så fornøyd med klær jeg har fått som jeg har vært, og jeg er så glad de er min sponsor hver måte, og... Nei, så siden jeg er så fornøyd, så kan vi egentlig bare starte med de klærne jeg har fått derfra. Fra Roomvi, eller vi starter med Roomvi. Da kjøpte jeg den her, eller fikk den, det er ikke så lett å se hva det er for noe. Her er liksom til å ha bak sånn. Og så skal den liksom brettes fram sånn. Så er det liksom, jeg trodde at det skulle være en cardigan for å være ærlig, men det var ikke det, og jeg bare, hvordan funker det her? Men jeg har aldri vært noe mer fornøyd, det er som å gå med tepp. Rundt seg hele dagen, men still looking fab. Jeg linker selvfølgelig alt sammen der nede fra Roomvi og Sheinside. Jeg har aldri vært noe fan av å kjøpe bukser på nett, men i søren så glad jeg at vi tok det her. Altså at jeg kjøpte på det. Ok, så jeg bare, den her er alt for liten. Liksom, den ser ikke så spesielt stor ut heller. Takk Gud for at jeg prøvde den buksa, for å si sånn. For det første inni, jeg tror du ser det, men det er som hette genserstoff inni. Og for det andre, høyt liv, og den har ikke noen knapper. Den er så stretchy som søren, og du kan liksom bare høre bare... Og ikke minst, den er ekstremt, ekstremt fin på, og det kjennes ut som å gå med joggebukse. Jeg tuller ikke. Så den her tok jeg large, fordi bukser tenkte jeg sånn, ja, jeg er litt lang i beina, så jeg tenkte sånn, ja. Åh, jeg er så glad for at jeg tok large, for den passer perfekt. Og så kjøpte jeg den genseren her, og den tror jeg alle som blir sponset eller kjøper din kjøper og sånn får kjøpe den her. Den er jo altså så fin på. Jeg har aldri følt meg så komfortabel i en strong genser. Jeg synes den er ekstremt fin. Jeg tror den var i one size. Hvis ikke den var i one size, så tok jeg medium. Ja, den er i medium. Den er så fin. Jeg elsker den. Den her er mye bedre enn Big Book og Gina og sånne ting. Så den siste tingen, det er den genseren jeg har på nå, eller fra Roomvi. Som dere kanskje har merket, så elsker jeg. Jeg bare elsker følelsen at den bare redder dobbelthaken når den er på vei ned. Bare sånn... Den er bare høy hals, og så går den liksom litt til rett under navlen, så den er litt kort, og det liker jeg ikke så veldig godt da. Den er kjempefin, og den tror jeg var one-sized. Og så over til Sheinside. Den her har jeg faktisk ikke åpnet, for den hentet pappa til meg i stopp. Da tenner de meg Merry Christmas bag. Nei! Sheinside. Sheinside. Det står Sheinside på den her. Det hadde jeg ikke forventet i det hele tatt. Thank you so much. I really appreciate it. It was so... Let's get on! Det er en sånn svær... Den skal være stor, men jeg tror den her var litt stor. Den har sånn svær som der. Og så har den noe sånn sykt deilig stoff. Den er sånn... Ja, og så har den sånn her. Men så er det noe sånn, den ser sykt fin. Den ser så digg ut å gå med. Den er møkket allerede, fordi jeg hadde sminke på henne. Ja, den her tok jeg i medium. Se der! Oh my god! Bare se på den her. Det er jo så forferdelig meg. I'm speechless. Jeg tok den her i large da, så jeg tror den er litt svær. Nei, den ser egentlig helt ok ut, fordi de her, sånne sweat-greier med litt sånne der badestoff. Badestoff? De pleier å være liksom litt sånn små i størrelsen, i hvert fall den jeg tok sist. Og jeg gleder meg til å vise den på liksom noe halv på. Og så er det et... Jeg har et par ting som jeg har kjøpt selv, det har ikke vært veldig mye. Men da har jeg i hvert fall kjøpt meg en kjole på Big Book, som var på salg til halv pris. Den kostet 400, men jeg fikk den for 100. Den ser sånn her ut. Og så går den ned. Jeg tror ikke jeg filmer den her på, for den er et sted å få på med sminke. Men den er sykt fin, og den har vært min store favoritt i år. Liksom siden jeg kjøpt. Den går inn i midja, så blir det stramt her, og så er det liksom slakt her. Den sier 9 kroner. Og så er det 3 sminkeprodukter jeg har kjøpt. Jeg fikk denne mascaraen til julegave av
noen som bor veldig langt unna, så de fikk ikke gitt det til meg rundt juletider. Men det er i hvert fall Last Essential... Last Essential... Jeg greier ikke å si det, men den ser sånn ut. Jeg tror Elise eller Lika har brukt den. Ja, Lash Multiplying Mascara. Den har en veldig sånn fin kost. Den er sånn bøyd og så... Ja. Den er veldig, veldig, veldig bra. Jeg har den på nå. Men jeg er veldig glad i vannfaste mascara, så jeg bruker mest vannfast. Men jeg bruker den her veldig mye også, fordi den er så sykt bra. Den gir så lengde og volum og bare... Og så var jeg på H&M, og der var det jo salg, så da kjøpte jeg meg den her. Baby Skin Instant Fatuque Blur. Det er en primer, det er sånn liksom skal blurre ut, tror jeg. Jeg har ikke merket noen forskjell, for å være ærlig. Jeg har ikke merket noen dårlig forskjell, og jeg har ikke merket noen bra forskjell. Men jeg bruker den fordi den fukter huden, og jeg føler at sminka legger seg litt bedre på, men det er ikke noe sånn at, wow, den her funker sykt bra. Og så til det, jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd med at jeg kjøpte det. Som jeg også kjøpte på H&M. Som du vet, så har H&M fått Sleek i Norge. Da kjøpte jeg meg det palettet her. Oh my god, det er sykt. Ja, det er så sykt fint. Det er et blush-palett. Her er det en liksom lyserosa blush i fargen Pink Mint. Og så er det en krem-blush i litt sånn rose-kald rosa farge som heter Macaroon. Og så den siste er en vanlig pudder blush, som heter Rising Sugar. De to her, altså de pudderne, har skimmer i seg, som jeg synes er helt greit, fordi you need to pop up those cheeks. Så den her, altså det her palettet heter Pink Lemonade. Jeg synes de er veldig fine på huden, og de legger seg veldig bra, synes jeg. Så jeg er veldig, veldig fornøyd. Dette var egentlig alle innkjøptene mine. Jeg håper du likte videoen, og sjekk ut linkene, og så snakkes vi i min neste video. Ha det!